Out er en mobilapplikasjon der vi presenterer destinasjoner, nasjonalparker eller naturopplevelser rundt omkring I hele landet. Og der du som sluttbruker kan dokumentere dine egne opplevelser og lage din egen turdagbok. Grunnen til at vi kom på ideen, det var at vi var tidlig ute med å lansere vår egen turdagbok her I kommunen, som alle har et veldig sterkt forhold til. Den turdagboka den inneholdt veldig, veldig mange gode, kvalitetssikre opplevelser, og vi ønsket egentlig å flytte hele det her over I en mobiltjeneste som folk kunne ha med seg ut på tur. Vi har jobbet knallhardt med å finne fram til våre kunder, og I dag så har vi samarbeidet med 16 ulike områder rundt omkring I hele landet, som alle med å produsere godt kvalitetssikret innhold og sin egen guide I Out. For oss så var det jo veldig enkelt å flytte til Vang, fordi vi visste ikke hva vi gikk til. Altså det her en fantastisk flott kommune, veldig bredt lokalt engasjement på mange nivå. Men etter at vi har flyttet hit, så har det skjedd veldig, veldig mye. Innovasjon har jo tatt rollen I Vang som den som virkelig ønsker folk velkommen. Her får du noen som tar vare på deg den dagen du begynner å vurdere om du skal flytte hit. Og det noen som hjelper deg med å finne et husvære og få folk til å satse, få folk til å etablere seg og få folk til å bli oppmerksomme på at det skjer ting I bygda vår, og invitere folk hit da, I stor skala.